Ja, komm in. Ja, velkommen. Ja, det skal det ikke være, for i mitt manuskript så står det hjertelig velkommen til denne Sport og Dill-sendinga. En sending som skal vare utover hele kvelden, bare avbåten av de faste programma. Vi skal blant annet innom NM i markløft, E6 og golf. Og ikke minst skal vi ha direkte overføring fra Europamesterskapen i Dortmund står det her. Men aller først, velkommen til markedsjefen i et nytt norsk utstyrsfirma, som med sine nye revolusjonerende produkt skal være med og bringe norsk idrett helt tilbake i toppen igjen. Og Splitkein Pettersen, hva slags nyheter kan vi få se her i dag? Ja, først og fremst så er det da disse nye slalomskiene som er utviklet og utprøvet av den norske alpinisten Ole Kristian Furuseth. Og med disse skiene så kommer man mye tettere inn på portene. Ja, dette ser ut til å være en fabelaktig idé. Ja. Skikkelig patent, spør du meg? Ja. Takk. Så har vi da dette ishockeymålet da, som er utviklet i forbindelse med hockey-VM på Lillehammer i slutten av mars måned. Og med dette patentet her så skal det bli temmelig vanskelig å score på det norske landslaget. Jo, men lager de byter jo side mellom de to omgangene ishockey og kvadro. Sier du det? Det har ikke Hockeyforbundet fortalt oss. Ja, det har jeg hørt, og det får jeg lite på. Ja vel. Så har vi da denne skjøyta her da. Ja, ja, her har vi denne hemmelige superskjøysa som alle har pratet så mye om. Ja. Som er så hemmelig at ingen kveit kvisleisen en ser ut innvendig. Så hvis vi kunne få ta en liten titt på her nå, så skulle ja, det være nøyd. Det blir nok litt vanskelig, for dette er en patentert hemmelighet. Jo, men bare lite. Jo, men vi har brukt millioner av kroner på det, så jeg tror vi skal ja, holde den hemmelige. Ja, jeg tror vi skal holde. Jaha. Da er vi førevelsferdige her fra Sport og Dill Studio, og vi kommer at ende etter et program om sykdom.